og plukket den ned for 15 år siden. Hatt den alt helt i molekyler, bygget den opp igjen. Ferdig fra uke siden. Det gjelder å ha tålmodighet. Juryen har sett på bilen og sier at du skal ha førstepremie i denne klassen. Den her også. Og så må jeg også si til alle dere som får premier her, at det er både People's Choice og Car of the Show som skal deles ut. Så dere må ikke reise herfra før vi er ferdige med premieutdelingen. Så fortsetter vi. Limelin premieutdeling. Vi skal også trekke en film til. Dette blir... Og så har vi da bare en premie igjen å dele ut, og det er Car of the Show, en Chevrolet fra 1955. Ja, det ble en tur til på deg. Kanskje ikke så overraskende, det er en flott bil som du har hatt med hit. Og juryen, det var ikke i tvil. Denne her bilen fortjener den pokalen som står her. Car of the Show på Oslo-mønstringen 2012. Du får også med en pose til ifra med Gaius. Gratulerer så mye. Kjempebra. Kanskje du vil stille opp foran bilen, så vi får et bilde av deg med pokal og det hele til fotografene. Ja, vi har med seg begge to, helt riktig. Familie med en flott bil. Ja, kjære tilskuere, besøkende. Da har vi... ...i 1987. Og kjørte med den i 10 år. Og så gikk den inn i garasjen. Og så tok det 16 år før han kom på veien igjen. Det hadde gått luft ut av ene hjulet, eller? Nei, han ble rivet helt i molekyler og bygget helt opp igjen fra bånda. Ja, det er... Det hender det der tar tid. Når man først skal begynne, så nei, har vi gått så langt, så må vel nesten gå helt bunn, så begynner vi å gå opp igjen, så... Det har nok skjedd mange det som egentlig skulle ta det ytre, men endte med å ta det helt ned. Ja, det ble sånn her også. Tror du det? Men da vet man jo selvfølgelig at det er kvalitet fra helt innerst og helt ut igjen. Så når man har gjort den jobben, så har man en bil som man vet at man kan stole på. Og så er jo faren det som er med han som var her i sted. Da. Det er ikke mer å gjøre, så ja, der får vi selge oss og får vi finne og skru på igjen. Ja, det, nei, jeg har småting enda som jeg har lyst til å forbedre enda jeg, så det, denne bilen skal ikke selges. Det låter bra. Det er noe kjekt å ha en bil som man vet er i orden. Premie får du i dag. Gratulerer så mye. Flott bil. Ja, da har vi en av hver av tre ting her. Vi har en bil til. Vi tar vel den. Men vi må samtidig si at ingen av dere som da har vært fremme og som skal frem nå sist, må ikke reise før vi også får delt ut People's Choice. Så vi får se hva dere publikum har valgt i dag.